Hello everyone, welcome to this video where I'll be having a discussion in Norwegian about jobs. So with me is my friend Samuel. Samuel, hvordan går det? Veldig bra, veldig bra. Veldig bra. Strålende. Så bra. Kan du fortelle om hva du driver med profesjonelt? Jeg jobber på en forskningslab som bruker digitale verktøy innenfor kreftforskning, og mer spesifikt kunstig intelligens innenfor kreftforskning. Så jeg skriver kode og gjør mye spennende, mye kult. Litt sånn, litt ulike ting egentlig, litt 3D-modellering og sånne ting også. Og robotikk, men mye kode. Forskningslab, jobber du fulltid? Eller hva slags stilling har du? Jeg har stillingstittelen min er systemutvikler. Men ja, jeg jobber fulltid. Jeg har egentlig en veldig sånn behagelig stilling, for jeg har ikke en forskerstilling som jeg tror jeg ville hatt hvis jeg hadde hatt doktorgrad. Så jeg har på en måte ikke noe sånn, jeg er på en måte mer som en sånn digital vaktmester nesten, litt sånn alt mulig mann. Jeg er med på alle de kule prosjektene, men jeg har ikke helt den samme forventningen til å publisere forskning under mitt navn. Da. Det er ikke jeg som er ansvarlig for prosjektene, men jeg får være med på alle prosjektene. Så det er en veldig, veldig behagelig stilling. Da. Veldig, ja. Og hvor lenge har du jobbet med det? 1,5 år. 1,5 år? Har du tenkt å fortsette jobben lenge, tror du? Det er litt sånn, det er basert på mye midlertidige kontrakter. Og det er ikke helt ideelt. Så det er egentlig det eneste som trekker litt ned. Men jeg vet ikke, jeg tar ting litt som det kommer. Det er veldig mange muligheter når man jobber med det jeg jobber med. På hvilken bakgrunn har du utdanningsmessig? Jeg har en master i fysikk, og gikk et type fysikkstudie, eller gikk på et universitet der hvor fysikkstudiet er veldig programmeringsbasert. Så jeg har veldig mye sånn, veldig bredt anvendelige ferdigheter som jeg kan egentlig bruke innenfor nesten hva som helst. Så men det er mye koding da, i fysikk? Yes. Det er kanskje ikke alle som tenker over at fysikk er ofte mye koding? Fysikk er matematikk, og anvendt matematikk er jo stort sett koding, da. Programmering. Og hvilke språk bruker du? Jeg bruker hovedsakelig Python, som er det som er mest brukt innenfor det, vil jeg tro. Men jeg bruker det litt andre ting, og da mye sånn systemspråk, da. Sånn som for eksempel et språk som heter Bash, som er alltid litt irriterende å skulle si på norsk. Fordi man uttaler det Bash på engelsk. Kan du stave det på norsk? På norsk så ja, B-æ-s-j det er det andre ordet. Jeg er ikke sikker på om det var det du ville ha, men det er B-a-s-h. B-a-s-h. Det blir som Bach, da. Komponisten. Ja, det er med C, da. Ja, ok. Det var med S-h. Ja, S-h. C-h, S-h. Ja. Det er to forskjellige ting. Ja. Så jeg skriver en del forskjellige språk. Mye litt sånn OS hva skal jeg si, OS-rutinespråk, da, litt sånn... Ja, det vet ikke jeg hva det er. Nei, jeg skjønner. Jeg skal ikke gå så veldig teknisk inn på dette. Beklager til alle som ser på, som synes at det ble litt teknisk nå. Men nei, sånne språk for å automatisere ting på en datamaskin, da. Ja. Og så kan du spørre meg også. Ja, ikke sant? Ja, selvfølgelig. Det var litt av greia. Ja, hva driver du med? Jeg vet jo det da, men... Jeg driver også med språk. Matematikk er språk, koding er språk, norsk er også et språk. Så ja, jeg er jo norsklærer. Så jeg er jo her da på YouTube, driver med dette.
har også privatstudenter på nett. Og så jobber jeg på et lokalt universitet der jeg bor i Polen, i Krakow. Og ja, jobber med norsk, har en bakgrunn da med språk. Jeg er egentlig ikke norsklærer, men fremmedspråklærer for norsk skole. Jeg har jobbet litt i norsk skole før, men jeg er litt sånn gründersk av meg. Så jeg har den ånden, den entrepreneurial spirit, for å snakke godt norsk. Så det å bruke språk i kombinasjon med en jobb der man ikke har en sjef, for eksempel, det er noe som passer meg perfekt. Veldig bra. Er det liksom, har du et enkeltmannsforetak og sånne ting? Ja. Enkeltmannsforetak. Eller enkeltpersonsforetak, som det nå heter. Men der jeg bor ikke i Norge, så er det jo ikke, så bruker vi ikke de norske. Hva heter det på polsk? Nei, det husker jeg ikke. Nei. Jeg snakker ikke så veldig bra polsk. Nei. Til alle dere polske der ute, så kan jeg si hei og takk og sånn, men ikke så mye mer. Vet du hva spurvene sier i Polen? Hva sier de? Kurwa. Kurwa. Og med det tror jeg vi sier stopp for den videoen. Takk for praten. Ja, i like måte. Veldig hyggelig.